da har vi forflyttet oss til Eik Vestre barnehage I Tønsberg, og her det noen unger som har vært ordentlig kreative, og det skal gå til inntekt for en god sak. Boks med 4-5 kroner, og da står det mye av det rekke, og legger pengene opp I gryta, og det må gå mange... Hva det dere lager her I dag? Vi lager masse forskjellige ting. Og så kjøper mammaen og pappaen vår I sted, og så skal vi gi det til, og så skal vi gi pengene til de barna som ikke har det så bra. Hva synes dere om å gi penger til de barna da? Jeg synes det litt fint. Det synes jeg jo. Hva det som skjer her I dag? Jo, I dag så skal vi ha julemarked her I barnehagen. Og fra klokka 2:30, da kommer foreldre, søsken og besteforeldre. De kommer hit til barnehagen og spiser peppkaker og drikker gløgg og har det hyggelig sammen. Samtidig som de skal da se på hva ungene har laget og kjøpe deres julegaver. Kjøpe de altså, men hvorfor skal de betale for dem? Jo, fordi at vi skal samle inn penger til Frelsesarmeen. Og gi de til andre barn som kan trenge det. Og at det mange mennesker som trenger å få et håp til jul, og da kan det være at de pengene kan være til foreldre som kan ta med seg barn da og kjøpe julegaver. Og sånn forstår barna I barnehagen at det må være godt. Jeg har laget en nisse som står bak en stubbe der. Så dette her en jønisse som ute. Og så det så kaldt at den har jønese og to jøveskin. Men hvem det som skal kjøpe de tingene? Det mammaen og pappaene og store... brorene og storesøstrene og sånn. Vi har jobbet nå I flere år med det at faktisk så kan materialet fra skog og sivilisert avfall fra oss mennesker kan faktisk bli til noe. Og det ser vi jo her, at det virkelig kan bli til noe. Og de pengene dere får inn, dem skal også ungene være med på å gi til Frelsesarmeen? Ja, de eldste I barnehagen, det en tradisjon at vi, sånn som I morgen, da må vi først telle opp pengene, og så tar vi dem I en kakeboks, og så reiser vi med bussen til byen, og så går vi på torvet, det gryta til Frelsesarmeen, da vet de at vi kommer dit. Og så står vi I lang, lang rekke og legger på alle de pengene. Og på den måten så tror jeg også barn får en følelse av hva penger For ellers så drar vi jo bare kortet, zoom, sier jeg, og vi ser ikke pengene. Men vi må gå I rad og rekke mange ganger, for det kan bli en 4000-5000 kroner I kronestykker, 5-10 kroner, så dette tar tid. Ja, her har ungene laget utrolig mye fint. Bare se hvor flott tingene blir når man får montert det opp med bakgrunnen. Dette virkelig kunst, og et godt eksempel for andre å prøve også. Vestfold I dag slutt, men bare følg med videre, for vi I TV Vestfold vi har straks mer å by på.